Hei! Mange lurer på hvordan klarer en narsissist å fange deg? Et mega komplisert spørsmål, og det er mange svar på det, men jeg kan gi deg noen enkle svar. Alle mennesker har et ego. Hvis en narsissist finner ut av hva ditt ego er, så kan de kontrollere det. Et ganske enkelt forklart på ego, det er alle, for å motivere et menneske, så skal du spille på tre ting. Penger, sex og frykt. Da kan de kontrollere deg. Da kan de få deg til å gjøre det de vil. For eksempel, hvis du er en sånn som ikke får mange komplimenter, og kanskje ikke føler deg så pen heller, hvis jeg begynner å gi deg masse komplimenter og masse oppmerksomhet, så blir du avhengig av det. Og da vil du gjøre hva som helst for at jeg skal si det mer. Og da kontrollerer jeg deg. Så hvordan skal du håndtere dette her? Jo, aksepter at du har noen svakheter. Alle mennesker har svakheter. Alle mennesker har styrker og svakheter. Jo fortere du lærer deg til dine svakheter, hva er din svakhet, desto fortere står du sterkere imot en narsissist. For narsissister er veldig flink å finne ut hva ditt ego er. Så derfor, så jo fortere du faktisk finner ut av hva ditt ego er, desto fortere kan du styre hvem er det som skal få lov å spille på det. Og det du husker, det er de gode som skal få lov å spille på det. Takk for meg.